Jeg heter Trine, og i dag skal vi lære en lett måte å tegne ninja på. Vi skal tegne den i chibi-stil. Chibi er et japansk slengord for kort eller liten, og brukes som oftest om mennesker eller dyr, eller den populære tegnestilen chibi. Når vi starter, så starter vi med en runding, og det skal være hodet. En chibi sin anatomi eller oppbygning er veldig annerledes fra et vanlig menneske. Ofte kan du bruke bare to hoder til å måle hvor lang den skal være. Vi skal bruke tre. Sånn, da har du lengden. Vi begynner med å ta en linje nedover der, og en annen sånn, sånn at du har midtpunktet i rundingen. Så kan vi smude den litt ut, litt flatere på nederste biten der. Sånn. Så tegner du en strek litt lengre nede, og dette kommer til å være der øynene sin bunn er. Ørene plasseres cirka her på toppdelen av den streken. Håret kan veldig lett planlegges med å tegne en sidelengs dråpe. Sånn. Og så tegner vi litt lengre over der. Sånn. Denne ninjaen skal få på en hette, og da er det viktig at den ikke går for langt. Så lager du en opp her, og en ned der. Og så skal vi begynne å bygge kroppen. Da tar du en sånn. En firkant, cirka så lang, litt over der, og så en trekantform under, og så det vi tenker skal bli beina. Så da prøver du å få de til å slutte cirka der rundingene slutter. Beina til chibier er ofte litt tykkere enn vanlig, så denne formen er godt nok for nå. Så må vi planlegge armene. For å finne ut av skuldrene så tegner vi to rundinger. Og så, sånn, en bøy. Denne følger på. Og så lager du en kube som går ut på denne siden, men ikke denne siden. Og så samme på andre siden. Nå skal vi planlegge hvor hetten er. Da følger vi toppen her ned, lager en sånn og en sånn. Sånn. Da har vi nesten alle formene vi trenger. Nå må vi bare finne ut hvor vi skal plassere øynene. Så da tegner du en sånn og en sånn. Nå ser det veldig sint ut. Og så lager du en strek i den retningen, og så en strek litt nedover. Så lenge du har bygget opp tegningen din sånn som dette, så blir det bra. Nå skal vi gå inn i detaljer. Jeg tenker at vi må få på et hodebånd her, men håret skal få lov å komme litt over. Så da begynner du å tegne sånn. Gå litt i den retningen der. Du trenger ikke tegne høyt opp, for her kommer hetten til å dekke. Så da gjør vi sånn. Så følger den ned. Sånn. Samme her. Ned. Og sånn. Og så kommer den til å møte cirka sånn. Så tar vi utsiden av hetten. Samme greiene. Sånn. Og så følger du helt opp til der vi tidligere sa at var toppen av hodet. Ninjaer kler seg på mange måter. Dere kan tegne det annerledes, men dette antrekket min ninja skal få. Det første jeg gjør er å tegne en skrå strek over. Dette blir reimen som skal feste katanaen
altså sverdet til ninjaen. Så indikerer jeg ermer. Det er bare to streker sånn. Cirka midt på her, rett over med bruk av den streken, så skal vi putte på et belte. Så da lager du en strek til, lager en firkant, gjør sånn, og så sørger du for at det ser ut som T-skjorten går ned i beltet. Det neste jeg skal gjøre nå, er å tegne en sånn strek cirka midt på. Litt ut, litt inn, litt ut, litt inn. Og så ned til føttene. Denne ninjaen skal få på seg sandaler, typiske japanske sandaler. Og det tegner jeg rett og slett med å gjøre sånn og sånn. Og en liten sirkel under. Så skal vi på hendene og på beina tegne litt sånne tilfeldige streker. Dette blir rett og slett bånd. Nesten som bandasjebånd, som typisk blir brukt i denne stilen. Sånn. Så skal vi lage detaljene på beltet. Da kan denne få lov å holde seg firkantet, mens det går litt inn der og der. Og så kommer det sånn, så følger du strekene, og den går litt under. Da mangler vi nesten bare å få inn katanaen. Chibier er jo små, så utstyret deres kan godt få lov til å se litt ekstra stort ut. Så da gjør man sånn, tegner det rett over, og så skal man forme katanaen. Da gjør jeg sånn, og på enden her så gjør jeg den ikke firkantet, jeg gjør den sånn. Mens på denne siden så blir den sånn. Så tenker jeg cirka så langt ned, så cirka her, så kommer jeg til å plassere garden, det som beskytter hendene dine når du bruker sverdet. Så har vi noen par små justeringer med fjeset. Vi må få det til å ha litt mer innoverform. Sånn. Sånn. Så må vi sørge for at håret også kommer inn i hetten. Og så er det øynene. Disse her er jo altfor skarpe og altfor sinte. Så da mykner vi de opp litt, sånn, og sånn. Så putter du på et øyelokk, sånn. Og så gjør du det samme på andre siden. Og så er det øyenbrynene. De kan godt være litt nedover, være litt sinne. Og hvis du vil vise at han er skikkelig sint, eller hvis du vil ha et ganske bestemt uttrykk, så ligger du til en strek der og en strek der, sånn at det rynker seg i pannen. Og så er det pupillene. Typisk for jenter så har du ganske store pupiller. Det kan brukes på gutter også. Men hvis du skal få dem til å se litt sint ut, eller seriøse, så skal både irisen og pupillene være mindre. Sånn. Så legger du til litt skinn med å bare lage en sånn. Og pupill. Skinn. Og pupill under. Så justerer jeg denne her litt opp. Sånn. Mykner denne. Han skal gå over nesen. Kanskje han kan ha litt krøller. Sånn. I hvert fall på skissen. Dette er tiden der du justerer før du begynner å tusje. Så tar jeg alt jeg synes ikke ser helt riktig ut. Så gir jeg han litt detaljer på klærne. Og så må vi tegne litt flere detaljer på katanaen hans. Øverst her så blir det en liten metallbit.
så lang skaftet, så gjør du streker som går i kryss. Gjerne litt lange. Sånn, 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 sånn. Du kan krysse de over hvis du lurer på hvor de er, sånn som det. Sånn. Det blir mønsteret på skaftet. Garden kommer cirka her. Og så litt mer metall under. Følger den ned. Og en strek der også. Nå ser jeg at jeg synes armene blir litt kort. Så da flytter jeg de litt ned. Bare sånn. Ta de klossene litt lenger ned. Da er vi klare til å tusje. Jeg bruker en tusj, en tusjpenn. Men du kan bruke kulepenn også, hvis det er det du har. Det fungerer like bra. Så det du trenger å gjøre nå, er egentlig bare å følge streken du allerede har tegnet. Du kan godt begynne på stedene som ikke har for mange detaljer. Så da begynner jeg med håret. Jeg vil at min ninja skal ha ganske spisst hår. Og kanskje det kan gå litt utenfor også. Sånn. Her. Og sånn. Så må vi få med båndet han har. Da bare følger du streken, men unngår å gå over håret. Når det kommer til å tegne klær, så er det selvfølgelig brettere i klærne. Her tegner jeg bare noen sånne streker som indikerer at det er noen bretter. Du trenger ikke tegne så veldig mange for at det skal se bra ut. Og hvis du ikke liker stilen der de bare ender opp i ganske tykke bein, så kan du justere det. Når vi kommer ned til hendene nå, så er det et bittelite triks for å få det til enkelt se ut som ekte hender. Dette vil være tommel, så hvis du følger den linjen, og gjør sånn. Og så tegner du den ut sånn. Så ser det litt ut som en knyttet neve. Uten at du må gjøre masse detaljer. Sånn. Samme her. Den der. Kanskje litt bølger her for å være knokler. Og sånn. Og så er det katanaen. Da var det bare ansikt igjen. Da tegner vi først på det som dekker over nes og munn. Får på ørene. Og så kan du velge å tegne noen små bretter her. Eller du kan velge å gjøre det med skyggelegging senere. Jeg velger å gjøre det med skyggelegging. Siste håret her. Og så er det øynene. Da liker jeg å begynne med denne biten først. Sånn. Og øyelokket. Og den. Så gjør du det samme på andre siden. Om ikke øynene blir helt make, så er det greit. Øynbrynene. Du kan gjøre det tykkere hvis du vil. Sånn. Og så iris og pupill. Sånn. Når du tegner pupillen, så kan du godt gjøre det helt sort oppe, og litt mindre sort nede. Da ser det litt mer levende ut.
Er du klar til å viske det vekk etter du har ventet litt? Hvis du visker med en gang, så kommer du til å få tisjen til å flyte utover, og det vil vi ikke. Så da er det bare å være litt tålmodig. Jeg begynner med å ligge en generell, vanlig farge, uten noe skygge, over hele ansiktet. Pass på at du ikke tegner inn i øyet. Så da skygger vi under her. Sånn. Nå har han på seg hette, så da må vi skygge litt på siden også. Sånn. Og sånn. Og litt ekstra på ørene. Da skal vi tegne håret. Jeg har lyst på en litt kul hårfarge, så jeg går for rød. Knallrødt hår. Måten jeg tegner dette på er at jeg begynner i tuppene, og så slipper jeg det litt oppover. Så det blir svakere her. Og det gjør du nederst på alle tuppene. Sørg for at det blir lyst cirka i en beinlinje her. Sånn. Og så begynner du øverst. Det kan du først tegne sånn. Og så gjør du det samme, bare motsatt vei. Følg hårets retning. Og gjør det aller mørkest inn mot hetten. Så nå skal jeg bare lage litt dypere skygge. Øyenbrynene kan godt være røde. Hvis du vil ha en enda dypere rød, så er det et lite triks med at du kan bruke blå i skyggene. Men da må du være litt forsiktig. Det skal ikke for mye blå til. Da bruker du de kun de aller mørkeste stedene, sånn som dette. Her må du føle deg frem, for det skal ikke være for hardt. Sånn, da var håret ferdig, og da er det klærne. Ikke overraskende skal vi bruke svart en del her. Ninjaer har jo i stor grad sorte klær. Så da begynner jeg med å ligge en jevn sort farge over alle bitene jeg vil skal være svart. Det kan være lurt å prøve å fargelegge så mye som mulig i retningen til klærne. Sånn, da har jeg dekket alle deler jeg vil ha sort. Så nå skal jeg skyggelegge. På steder som er inni, sånn som hetten, der skal det være helt, helt bekmørkt. Og det er lurt å begynne med de aller mørkeste stedene, for da har du et utgangspunkt. Sånn. For de andre skyggene så må du tenke på at lyset kommer gjerne ovenifra. Så da, sånn som her, så har vi en brett. Og denne delen av hetten er det nederste. Så bretten blir veldig mørk, og fordi det er lengre ned, så blir det mørkere. Hvis du også føler at du vil ha mer tett sortfarge, så kan du gå over det hele en gang til. Når det er noe som ligger rett over der du skyggelegger, så vil du ha en mye skarpere skygge. Hvis du holder hånden din over lyset sånn som dette, så ser du en myk skygge, og hvor nærmere du kommer, så er det en hardere skygge. Så rett under her, skal det være en ganske hard skygge. Her er nesen. Der kommer det til å være lysest. Det er også mulig å se inn her. Dette kommer til å være mørkt.
og her nede kommer til å være mørkt. Så da kan du godt på samme måte som med håret følge fra siden og opp. Sånn, da er vi ferdig med alt som skal være sort. Men noen ganger kan bare sort virke litt flatt, så jeg har tenkt å tegne med litt lilla der de mørkeste skyggene er. Så da blir det her. Sånn som her. Det blir ikke så mye forskjell, men det ser mer levende ut. Du kan også justere hvis du har en sort farge som oppleves litt varm, brun, gul i den retningen, og du ønsker den kald, da kan du bruke lilla eller blå. Eller hvis du har en sort farge som er litt kald i blå retningen, så kan du bruke brun for å justere den litt andre veien. Det kommer an på hva du vil. Så er det på tide å tegne bandasjene, eller bindingen, på armer og bein. Og da bruker jeg en lysgrå, og så ligger jeg skyggene veldig forsiktig, og litt på hver side, for det, da ser det litt rundere ut. Så var det reimen til katanaen. Den vil jeg ha brun, så ikke alt blir sort. Først farge over alt, som på det andre, og så skygge. Hvis du syns brunfargen din er for kald, for mørk, så kan du putte på en litt lysere brunfarge og få litt mer liv i det. Sånn. Og så var det katanaen. Den syns jeg skal matche håret til ninjaen vår. Så da gjør vi sliren rød. Jeg begynner her med en sterk kant. En slire er glatt. Den er laget av et glatt materiale. Det vil si at den har annen type skinn enn hår eller klær. Så da tegner du en forsiktig strek sånn, og en ved siden av. En her, og en ved siden av. Og inni der skal du prøve å unngå fargelegge. Så fargelegger vi jevnt, uten skygger, som vi har gjort tidligere. Passer på at vi får den skarpe. Og det samme her. Sånn og sånn. Og så kan du må til med blyantspisseren, for nå skal vi litt til detaljer. Så da tar du sånn, bare sørger for at det blir helt jevnt. Mørkere her nede. Samme her. Og mørkere her nede. Mørkere her fordi at vår ninja skygger. Og der har du noe som ser ganske glatt ut. Så er det fortsatt litt slire her. Da fullfører vi den. Sånn. Og så tenker jeg vi skal putte litt rødfarge innerst her. Samme som alltid, jevnfarge først. Skygge. Metallbitene på katanaen skal være gull. Nå har ikke jeg noe som er en gullblyant, så da jukser vi litt. Da bruker vi en litt nesten skitten mørk gul. Det ser allerede ganske ut som gul. Her også kan du prøve å få midten til å være lysere ved å bruke samme teknikk som på håret. Så kan du bruke en brun til å gi litt skygge til gulfargen. Så har jeg bestemt meg for å legge til litt mer sort her på skaftet til katanaen. Jeg vil at beltet også skal være rødt. Så da er det jevn farge, og så skygger.
Og så syns jeg vi skal ha gult på sandalene. All right. Så blir det sort på nederste bit. Og så har vi spart det beste til sist, nemlig øynene. Jeg vil ha kontrastfarge til det røde, så jeg tar blå først, forsiktig, og så sterkt øverst. Du kan gjerne også ta litt sort inni pupillen. Forsiktig, sterkt. Gi vi denne linja noe å stå på. Litt bakke. Og så er vi ferdig. Da har vi laget en ninja. Raskt, enkelt, med å bruke enkle former. Godt jobbet.